Nå er jeg på vei til Amalie Vik, som mange sikkert kjenner igjen fra Instagram og YouTube. Hun er spesielt kjent for tegningene sine. Det er veldig nydelige, som hun lager på YouTube. Og i dag så skal jeg møte henne, for hun har en kjent serie på kanalen sin som heter sånn Amalie Gjenskaper. Det er sånn typisk sånn serie som veldig mange lager, sånn gjenskaper bildene til. Så da skal jeg være med henne og gjenskape noen bilder til noen kjente influenser her i Norge. Så det blir veldig morsomt. Så får vi se hvordan det går. Det er jo, kan jo fort bli veldig skummelt og sånne ting. Det er litt skummelt, men det er jo... Jeg har valgt ut noen bilder som kan være litt utfordrende hos oss å gjenskape. Men det er jo bare morsomt, sant? Så bli med til Amalie, så får vi se hvordan denne dagen er. Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på Upclose TV. Så tafatt som jeg er, så filmer jeg akkurat nesten hele videoen uten at jeg hadde lyden på. Så er det Amalie Vik jeg har med meg i dagens video. Mange kjenner sikkert fra Instagram og lignende. Og YouTube selvfølgelig. Håper jeg. Og der har hun hatt en serie hvor hun har gjenskapt bilder. Og det er det vi holder på med her også. Fordi del 1 på en måte kan dere se over på hennes kanal. Etter dere har sett den her? Ja, etter dere har sett den her. Kommer gjenskapet FML-show, som nå har lagt ned kanalen sin, sine bilder. Her er det ikke noe FML-show, her går det i influencer, sånn in general. Og det ble en veldig morsom affære, synes du ikke det? Jo, vi fikk en del morsomme bilder. Og du har jo vært noen veldig kreative bilder, altså influensere. Så det ble litt utfordrende, men morsomt. Og litt folk som stirrer på oss gjennom denne bildetakningen her, for å se det sånn. Ja, mildt sagt. Så da kan vi bare kjøre i gang. Det første bildet her er av Nelly og Markus. Det ble en veldig utfordring for oss, fordi jeg hadde ikke fått den opp i taket der, og Amalie sleit litt med folk ned sitt opp der, jo. Ja, den er noe sprenget der og beina, jeg tenkte å si. Den fikk ikke IT. Så, men det ble det. Skal vi se hvordan det bildet ble. Nå skal vi recreate et annet bilde her. Hvor Amalie, fordi vi gidder, vi endrer litt locations fordi vi kan gjøre det. Så nå, Amalie, skal du prøve. Skal vi gjøre det her? Ja, vi kan gjøre det her. Vi kan inn av oss skal bøye sånn da. Skal ikke gjøre det? Ja. Skal jeg stå rett oppå ned, skal du gjøre det? Nei, jeg skal stå rett oppå ned. Skal jeg stå sånn, og så skal du holde sånn, og så bare kysse på meg. Du må ta et bil. Ja, det er mye bein her, ikke sant? Det er sånn. Hva? Nei, det er ikke bra. Det er jo ikke snakk om å få... Ok, nå. Får vi se hvordan dette gikk da, da. Føler du det gikk fint, Erik? Nei. Jeg synes det gikk fint, men jeg tror ikke jeg fikk foten ligge høyt opp. Oi, herregud så jævlig så gutt. Foten er ikke litt i nærheten av oppi der. Landet den vepsen på deg nå, ikke? Det bildet her, det var jo... Jeg så jo egentlig relativt, jeg vet ikke. Ja, du ser jo greia ut av meg, se på i da! Hva er det som skjer med håret mitt? Du, foten din får du egentlig ikke lenger opp enn til knehøyde. Nei, det var litt sånn, det følte... Helt ærlig, skal jeg si det, det føltes ut som at du var dritflink. Og hadde foten drithøyt opp. Og så ser du på bildet, så er det sånn, jeg så vidt løftet deg fra bakken, liksom. Og mens vi tok dette bildet, så var det folk som gikk forbi oss og røyket weed og hele pakka. Så det var litt av en opplevelse å ta bildet der med bildet, for å si det sånn. Ja. Neste bilde er Kevin Haugan, liten og lett. Så kommer jeg, stor og tung, som skal prøve å gjenskape dette bildet, hvor han ligger på hovedet på benken. Hvordan han kom på at han skulle ligge på hovedet fra en benk, det vet ikke jeg. Nå ser vi en benk borti horisonten der, så skal vi gjenskape... Eller jeg skal gjenskape dette opplegget her. Ja, du kommer ikke av, du kommer ikke. Jo, men det må du. Nei, men det kan ikke ha en ny. Ja, men da må du være fornøyd. Blir det bra, eller? Ja. Nei, det gjør ikke. Den
Gikk det bra? Er du bra? Skal du ha briller? Skal du... Var det worth it? Så litt dumt på noen greier. Ja, men det går bra. Ja. Var det verdt det? Ja, jeg holdt på å miste pusten, men er det ikke... Sier meg ikke sånn alt for YouTube da? Er det ikke det som er ordtaket i livet? Ole, vi fant det. Vi har det beste. Jeg må sende det til Tina med en gang. Dette er mitt favorittbilde, for det var så hysterisk morsomt å se på du prøve å få til å ligge sånn der på en benk. Jeg kan ikke puste, jeg må ta pusten. Ja, det skjønner jeg. Ja, og folk kommer forbi, det var to jenter, så bare sånn, hva er det du gjør? Går det bra? Jeg bare, ja, det går fint med meg, går det fint med deg. Men bare gjør YouTube sånn, vi lager viktig info. Kjempeviktig. Folk reagerte litt på det, det var en gammel dame som kjørte forbi rullestol og bare sånn, dere, herregud, hvorfor ligger dere på benken? Dere må gå hjem og sove. Dere kan ikke sove på benken her. Og jeg bare, sorry, we aren't sleeping on this bench. We are just on YouTube. Ja. Herregud. Nei, så det synes jeg var veldig morsomt. Et veldig morsomt bilde å gjenskape. Selv om det var overhodet ikke slo Kevin Haugen sin versjon. Nei, absolutt ikke. Neste bilde er Emma Ellingsen sitt bilde. Hvor hun sitter litt sånn... Hvordan var det du beskrev det? Sånn er nå, å nei, ikke ta bildet med, nei, å, få tilbake mobilen min, å nei, hallo! Så de liksom prøvde liksom å ta et sånt in-action-bilde, og da prøvde du med det med Amalie jo. Vi som begynner med Amalie, som skal ha et eget bilde av her da, Emma Ellingsen. Emma Ellingsen. Så da må du prøve å sette liksom. Ok. Altså, skal jeg sitte her, eller skal jeg sitte over bordet, faktisk? Over bordet, vil jeg tro. Det blir jo bedre, for det er ja. Sånn... It's actually a table. Actually a table. Skal du ha... Ja, det er best å ha kjøkken i bakgrunnen. Og så kommer du holdt den ene handen skulle være... Sånn. Sånn. Altså... Sånn, vet du. Ok, hvordan... Sånn, ja. Og så må vi bare prøve å få ta dette bildet av deg, sånn. Oh my god, dette er nydelig. Så bra, du. For det er ikke så mye det hele, sånn. Først og fremst, jeg ser ikke ut som Emma Ellingsen. Og hun føler til å se, du ser at det er oppstilt. Ja, ja. Men fremdeles så føler hun til å se estetisk fint ut, og litt ikke oppstilt ut. Ikke sant? Men som er med, så ser det ut som at de bare sitter. Jeg får ikke til å leve meg litt inn i situasjonen i det hele tatt. Jeg må bare skryte av meg liksom hvor fin hun er på dette bildet. Det er en veldig fin jente. Og jeg synes du er veldig søt på bildet, jeg også. Du. I? Ja, du. Jeg synes du var søt på bildet. Jeg må bare si det rett ut. Tusen takk. Vær så god. Jeg synes det ikke var reale. Ja, men jeg synes det var nytt. Neste bilde er dette bildet. Nest siste bilde! Nest siste bilde, yeah! Det er Victor og presten, skulle jeg til å se. Victor, har du egentlig tenkt over hvor deilig kropp Victor har? Se hvor altså, nydelig gutt han er. Altså, jeg har ikke selv studert det, men han er en kjekk gutt, kan jeg si. Han er så deilig av Victor, så jeg må bare si det. Men ja, her så vokser jo Victor litt da, fordi her kommer jeg inn og skal ta et bilde i den forstand. Ja, det er sånn plus-size Victor. En plus-size Victor. Ja. Men jeg synes det er et veldig viktig tilskudd i YouTube-Norge, eller i YouTube-Norge. Så generelt da, så synes jeg det er viktig i disse tider. Det er viktig med plus-size-modeller, eller modeller. Modeller? Er du ikke modell? Ja, I'm a model now. Nei, men jeg synes det er viktig også... Embrace kroppen og være fornøyd med den vi er, og ikke gjemmes vekk. Jeg synes det er så trist når folk gjemmer seg vekk fordi de har litt ekstra på kroppen enn andre. Det er like normalt å ha litt ekstra på kroppen som om det er å være normal i kroppsbygningen, om vi skal si det på den måten. Mm. Og du, Amalie, du har jo snakket en del om det på YouTube-kanalen din. Mm. Jeg har veldig lyst til å liksom fremme det og vise at det var derfor jeg startet hele den organskapet Instagramen til, egentlig. Mm. For å fokusere på det at uansett hva kropp du er, uansett hvordan du er, så er du fin. Og du kan gjøre akkurat det alle andre gjør. Du kan legge ut det du vil, det du synes er komfortabelt. Og du burde ikke skjule det bak store klær, eller bak filter, eller alt mulig det der. Fordi at du er fint som du er, og du har den kroppen du har. Vær glad for at du har en frisk og fungerende kropp. Mm. Og at liksom...
bare vise at ja, jeg er jo en person med en del ekstra kilo på kroppen, og jeg er dritfornøyd. Et veldig viktig budskap, det er alt så. Ja. Hvordan dette bildet ble, sier dere her. Nå har vi tenkt det siste bildet vi skal gjenskape her nå, er et bilde Victor har tatt sikkert i forbindelse med noen flipklipp-opplegg. Dette, hvor jeg skal være litt sånn gay uten t-skjorta, og så skal Amalie være prest. Og så har vi en kjerke i bakgrunnen her for å skape litt kontraster siden vi ikke har prestuniform. Så det blir jo nydelig. Kanskje vi skal være prest på Halloween, ja? Og så er det masse folk som går på gata på siden av her, så det blir jo litt morsomt for min del av at jeg skal stå her i bare overkropp. Hun blir ikke annet for blotting. Nei, du blir ikke annet for blotting for å være i bare overkropp. Nei, jeg tror du tar... Ok, nei. Nei, det var ferdig nå. Sånn, ja. Og så skal jeg stå hvordan? Sånn. Sånn. Og så bare... Med en mobil. Jeg har glemt å vlogge bare sånn. Bare for ekstra hyggelig. Hvordan skal jeg stå sånn? Hvordan skal jeg ha flaggene? Ja, det går greit, da. Ok. Men jeg må ha... Du kan enten holde de, eller så... Jeg bare stopper de i bakgrunnen. Ja, bare stopp der du vil, du. Nå har jeg kjerka jeg holdt deg på å si i bakgrunnen og greier sånn. Skal vi stå sånn? Ole, du må nærmere Amalie. Sånn. Og nærmere Amalie, sånn. Ja, sånn. Der. Ja, det var veldig nydelig, var det ikke det? Få se bildet. Herregud. Kle på deg så bildet. Men det var faktisk en sånn, noen tiggere, utleggere, eller hva det var, de gikk forbi oss og bare sånn peket og lo og bare sånn, med bare... Det var jo, jeg synes det var veldig kjekt å liksom lage dette, og det var jo sånn, du nevnte jo dette med at du kanskje ikke ser særlig religiøs ut på bildet. Nei. Men jeg tror ikke det er det viktigste heller. Nei. Jeg er sånn, jeg er ikke noen prest på et bilde der, men... Nei, jeg viser navlen og styrer på det, liksom. Det var jo et søtt bilde. Herregud, jeg har ikke sett hvor mange strekmerker jeg har for nå, men embrace dine strekmerker. Ja. Siste bilde, oh my god. Oh, apropos ja. Kropp, så går vi videre til aktmalingsbildet til Victor og voldelige Ole, min navnebror Ole. Men jeg har litt mindre på kroppen i tillegg, så nå ble det litt utblåsning der også. Litt ekstra plussveis voldelig Ole, har jeg tenkt å si. Ja, ikke sant? Men han har en fin kropp, han Olo. Jeg synes han har en veldig fin kropp, det du ser på. Høyre så skikkelig limt inn. Ja, jeg ser det nå, herregud. Men jeg tror ikke det er limt inn. Nei, det er jo kroppen hans, det er jo tatueringen hans. Men bare la merke det hvor limt inn. Jeg så, unnskyld, det var ikke meningen sporet. Men vi skulle altså gjenskape dette bildet, og jeg synes egentlig dette ble en av de morsomste bildene av alle. Sånn uten at man ligger lent over benken. Jeg sendte dette bildet til Tina Mandela, og hun bare... Det må bli thumbnail, oh my god. Så Amalie, du har sagt du kan lage thumbnail-teming. Du må fokusere på dette bildet her. Ja. Så men hva skal liksom låte som at jeg skal male det? Ja. Men hva skal jeg bruke da? Du kan jo bare bruke penne og papir, så kan du lade at du skal tegne meg i stedet for. Hva? Penne og papir må dere vel ha. Alle har penne og papir. Den er veldig lite her. Jeg kan filme meg når jeg strekker. Men alt nytt holder du med. Ja. Nå skal Ole strippe for oss. Dette er plass til visning. Så det vi har problemer med her er at vi ikke har papir. Det er noe veldig miljøvennlig for regnskogen sin del. Ja, men vi har ikke papir. Vi bruker det ikke. Bruker baksiden på det brevet. Ja, men hvis de åpner på brevet her, bruker jeg baksiden på innkallingen mitt i Riksen. Det skal ligge sånn som dette. Altså, egentlig så er det jo motsatt vei da. Turn around! Hvis vi hadde fått at det lyser litt, og Amalie så, hadde det mye vært gjort. Blir det noe mer brærflom enn dette? Blir det sånn, eller sånn? Nei, jeg sier ikke så mye på en av det. Altså, det Ole gjør er at han har det... Ok. Så får han på en måte vise packagen på den måten der, eller? Ja, man liksom, og så er jo liksom det der med hånda, da. Ikke sant? Mm. Veldig viktig. Sånn, ok. Ja, der har vi den, tenker jeg. Hvordan skal jeg sitte? Det er ikke så vanskelig. Ok, jeg skal bare... Og så må dere liksom klare å stå der litt da, før jeg må hente bilder, ikke sant? Er det liksom... Ja, vent litt da.
Som ble altså det bildet. Står der og byr frem utstyret, akkurat så Olle Ole her. Det verste er jo at liksom, du ser at jeg sitter med et papir og en pann. Vi har ikke malutstyr, vi har ikke et fancy studio. Vi har så vidt et papir. Det var så vanskelig å finne et papir. Det er bra, det er jo bra for miljøet at jeg ikke har så masse papir der, men det var sjokkerende. Så jeg bare, ja, vi trenger bare pen og papir, og det er bare... Jeg vet ikke om jeg har pen, jeg vet ikke om jeg har papir. Jeg bare, okay, alt skjer digitalt, dette. Ja, det gjør jo det. Det er jo bedre med e-post enn papir, da. Men ja. Så dette bildet ser jo at det er jo ikke like profesjonelt som NRK. Det liksom, vi har ikke studio, vi har ikke det. Og til og med så har jeg ikke tatt vekk t-skjorter på bildet engang. Men det ble som det ble, og jeg synes det ble relativt fint og morsomt. Morsomt bilde. Mm, absolutt. Ja. Det var bildene. Yes. Nå har vi gjenskapt bilder på din kanal, vi har gjenskapt bilder på min kanal, vi har filmet videoer av deg til skolen, vi har filmet en annen Upclose TV-video. Vi har suttet og filmet i sånn, vi har filmet i 6 timer til sammen i dag med. Det har vært en relativt lang dag for oss. Absolutt. En hel arbeidsdag med andre ord egentlig. Ja. Så nå kan jeg og Amalie ta helg med god samvittighet. Yay! Husk å følge Amalie på YouTube og gå inn på å se hennes versjon, hvor vi har å gjenskape FML Show sine bilder. Mm-hmm. Husk å like denne videoen, ta en thumbs up på videoen. Abonner. Abonner på kanalen, abonner på Amalie, abonner på min andre kanal Olle Johar. Husk å trykke på bjella. Husk å trykke på bjella. Den er kjempeviktig. Den er kjempeviktig. Sånn at du får med deg når det kommer en ny video. Nå skal jeg og Amalie dø. Eller ikke dø, vi skal sovne. Vi skal sove. Vi skal ta i powerna på å sove ut helga. Ja. Så får dere ellers, alle andre, ha en veldig god dag. Så snakkes vi i neste video. Love you guys! Until next time, stay updated. Oi, den var spennende. Ja. Oi, den var riktig. Det var bra.